Tror du på Gud? And the winner is Miriam Hane! Det er fantastisk at du er her, så vi kan samles sånn i Den hellige ånd. Jeg blir så glad. Det er VM snart og sånn. Ja. 7 VM-gull har hun. I was looking for Jesus. Du har fått alle kortene. Du må bare spille det riktig, sant? Han har noe helt eget planlagt for deg. Jeg tenker at jeg blir straffet for at jeg ikke lever bra nok. Fyll hjertet ditt med Jesus. Jeg lurer på om djevelens verk er i gang med å få deg ut av fokuset fra Jesus. Du må jo få drivet ut han igjen. Jeg har så veldig lyst til at du skal være med meg på gudstjeneste i kirken min. Det holder ikke bare å tro, Miriam. Sant? Du må leve det også. Veldig velkommen, altså. Du må bare passe på å være like vakker på innsiden som du er på utsiden. Sant? Og vi vet hvordan det vil gå med dem som ikke følger Jesus. Tror du på Gud? I need to